Nissen vil ikke våkne i dag, så vi vekker han på denne måten. Nå ser du grunnen til at nissen sover med masker når han er på jobb på Gameon. Men da har det jo faktisk blitt 4. desember i dag. Og vi skal ha nye konkurranser og nytt spesialtilbud i dag. Men før vi har det, så vil jeg annonsere svaret på gårsdagens spørsmål. Og det var alternativ nummer 2, 1976. Gratulerer til vinneren! Vi har jo selvfølgelig ny konkurranse i dag. Og i dag kan du vinne denne fantastiske vesten her. Det er egentlig en softgun-vest, men du kan fint bruke den til både paintball og alt, med masse, masse gode lommer til å ha utstyret du vil ha med deg. Det er en streng gjør for å vinne denne vesten, det er å svare på ett enkelt spørsmål som omhandler denne luftrifflen her. Dette er en Hatsan Torpedo 150 Sniper, og det jeg lurer på er, hvor mange hjul har denne her riflen her, altså energien på denne riflen? Er det alternativ nummer 1, 24, alternativ nummer 2, 32, eller alternativ nummer 3, 40 hjul? Svar på det, og du kan vinne den fantastiske vesten. Og over til dagens tilbud. Det er denne Bear Grylls-utgaven fra Gamo. Komplett luftgeværpakke med blinker og kuler. Egentlig alt det du trenger for å ha det litt gøy på hytta eller i hagen hjemme. Denne her har en normalpris på 2790, og i dag er den på tilbud til kun 1990. Så perfekt julegave til far, bestefar, you name it. Så snakkes vi i morgen. Hei hei!